Svømming god trening for hele kroppen. Du glad i å svømme, bør du fortsette med det så lenge som mulig. I denne filmen får du gode råd som gjør deg trygg i vann. Har du lite symptomer fra Parkinson i hverdagen, du like trygg i vann som alle andre. Du bør svømme jevnlig for å holde ferdighetene ved like. Vann kan forsterke symptomene dine, svøm derfor ikke alene. Vurder omgivelsene og gjør deg kjent. Ikke hopp rett ut i vannet, men la kroppen få tid til å venne seg til det nye elementet. Har du utfordringer med bevegelse på land, må du ta forholdsregler når du skal svømme. Symptomene du har på land kan forsterkes i vann. Med god planlegging og gode rammer rundt aktivitetene kan du svømme trygt. Stress forsterker symptomer. Med god planlegging reduserer du stress. Pakk det du skal ha med deg i god tid. Husk mat, drikke og nødvendige medisiner. Gjør deg kjent med reiseruten og det nye stedet. Ha badetøy under klærne og beregn god tid. Mange har gode og dårlige tider på dagen. Svøm når formen er best, da du tryggest i vann. Det viktig at du uthvilt, har spist og drukket, har god effekt av medisinene og kjenner at kroppen fungerer godt. Vannet kan være varmt eller kaldt, og dette stimulerer kroppen på forskjellige måter. I vann endres tyngdekraften og sanseinntrykkene. Dette kan forsterke symptomene dine og gjøre deg redd. Forandringene kan komme raskt. Opplever du å miste kontrollen, kan det bli vanskelig å varsle hvis du trenger hjelp. Ta med deg noen som kjenner til sykdommen din, eller si fra til noen rundt deg. Har du utfordringer med balanse på land, må du passe på når du i vann. Underlag, vann og bølger kan forsterke balanseproblemene. Hvis du faller, det lett å bli skremt og kroppen kan fryse til. Du vil da trenge hjelp for å komme deg opp igjen. Et basseng med tilpasninger kan være den tryggeste løsningen. Ikke legg ut på lange svømmeturer. Det viktig at du gir deg før du blir sliten, så veien til land ikke blir for lang. For å spare krefter kan du også svømme på ryggen. Du kan oppleve å miste evnen til brystsvømming. Sykdommen krummer kroppen fremover, og det kan bli vanskelig å holde riktig flytestilling i vannet. Hodet kan oppleves tungt å løfte fra vannflaten. Samtidig kan korte og langsomme svømmetak gjøre at beina synker ned. Du kan svømme trygt hvis du kjøper en redningsvest som tilpasset deg. Du kan også bruke flytepølse eller brett, men da må du være andre til stede. Det kan være lurt å prøve ryggsvømming. Kanskje du ikke får de samme problemene når kroppen i denne stillingen. Ha en god svømmetur!